Ja, kjære landsmøte, dirigent. Det var en her for et par talere siden som tok opp dette med vertikale avtaler, og at vi kommer fra to veldig ulike kulturer. Fra gamle NOPEF så har vi levd med de vertikaliteten, og vi som i Statoil har jo aldri opplevd noe annet, så vi vet hvor fantastisk det er. Men jeg tror det er et signal å ta med seg, det som ble sagt. Et viktig signal til oss i forbundet, og til de som skal lede forbundet videre etter landsmøtet, at vi ikke slår oss fram med slegger og spett. Vi må gå fram med respekt for resten av LO-familien, på en sånn måte at vi faktisk får gjennomslag for det som alle til slutt vil se er det mest fornuftige, den vertikaliteten som vi har som et langsiktig mål. Jeg bare følte behov for ikke å fremme noe nytt forslag, og jeg skal ikke endre noe som det har vært med på innstilling, men jeg synes på en måte, det er ikke bare litt i kulissene det snakkes om det, det snakkes mye i kulissene om det, og jeg synes det er verdt å si fra veldig tydelig, at vi har en langsiktig målsetting, fordi noen av oss har gode erfaringer med det, men vi skal ha respekt for alle de andre som ikke har de erfaringene enda, så gå fram i en prosess, og kanskje for eksempel foreslå i LO at det igangsettes en utredning, der vi får en betydelig plass for å få fram de gode erfaringene vi har. Takk.